Hei, jeg heter Nina. Dette er syrommet mitt, og velkommen til serien min, Nina Syrom. I denne episoden skal jeg vise deg teknikken på hvordan du tegner et belegg og syr til en halskant. Egentlig ikke, det er ikke motfold her som er greien, men det er altså her bak. For her bak så er altså belegget sydd fast i bakstykket, slik at bakstykket bøyer seg inn og er en del av belegget her øverst. Og det er en veldig fin og pen avslutning her oppe når du gjør det sånn, fordi da får du ikke sømmen av belegget ut i kanten her. Og da er den dratt litt inn. Så det skal jeg vise deg i dag. Det står i mønsteret at vi skal ha et belegg i hele halsen. Så det tegner jeg inn i forhold til angitt mål på selve mønsterdelen. Det var 3 centimeter. Og da har jeg begynt faktisk å bli litt glad i dette sømmometeret mitt. Og det går veldig raskt å tegne inn disse faste målene. Vi skraverer da det som skal være et belegg. Og det skal bare frem til midt foran, og der skal det klippes mot brett. I tillegg nå så legger jeg til både sømmen og en sånn liten splitt bak i nakken, der hvor vi skal ha åpningen. Og jeg legger til da 2 centimeters kant, fordi at den vil jeg brette inn 2 ganger akkurat oppe i halsen, og jeg kommer også til å sy belegget i halsen fast i den splitten i ryggen. Det skal jeg vise dere etterpå. Og her markerer jeg også inn denne 1 centimeters brettelinjen. Nå bretter jeg inn for å finne ut hvor stort belegget i nakken skal være. Jeg venter litt med å brette andre veien. For belegget i nakken blir sydd fast i den splitten som kommer opp fra halsene. Så da blir belegget så stort, og da går jeg ned 3 centimeter, som det sto i mønsteret. Jeg tegner inn da et 3 centimeters belegg rundt hele halsen bak. Nå skifter jeg til grønn tusj for å vise dere belegget i nakken, fordi at jeg må tegne inn 1 centimeter sømmen. Så det blir jo da faktisk helt bort til midt bak, faktisk. Så hele området jeg skraverer nå, det er da belegget for nakken. Så jeg skal da klippe 2 sånne speilvendt og ha stabilisering bakpå. Så er det halsåpningen foran, den har stabilisering, og så er det begge de 2 til bakstykket som også har stabilisering, så det stryker jeg på. Så altså nå så stryker jeg på alt som skal ha stabilisering, og så tar vi det derfra. Jeg skal nå vise hvordan jeg syr belegg i en bluse som har åpning bak. Blusen jeg holder på med, det er denne. Og vi skal bare ta en titt på mønsterdelene. Så hvis dere ser her, så har jeg et forstykke her med en motfold, sant? Og så har jeg et bakstykke med en 20 cm lang åpning bak. Dere ser det kanskje best her på denne tegningen bakfra. Så jeg skal ha altså belegget mitt inn i sømmen til belegget som kommer ut fra den åpningen bak. Så jeg skal vise hvordan jeg gjør det. Her er altså belegget mitt nå, og jeg har stabilisert alle deler med strykestabilisering. Dette er skuldersømmene, og
dette er bak. Nå skal jeg kaste over de sømmene her til skulderen. Så skal jeg sy sammen skuldersømmene. Skal vi kløyvpresse, altså presse sømmene fra hverandre. Og så skal jeg kaste over rundt hele, og da er den klar til å bli sydd inn i blusen. Det er bare en liten ting til jeg ønsker å gjøre før jeg går i gang, og det er bak. Jeg har et sømmånd på 1 centimeter, og det ønsker jeg å tegne inn, for jeg trenger å være ganske nøyaktig etterpå. Så jeg ønsker å ha en strek her på 1 centimeter, sånn at jeg vet hvor jeg skal sy. Det samme på begge sider. Det kan være lurt å tegne inn før du begynner å kaste over også, for da kan det være at du kutter av litt stoff. Nå skal vi se. Sånn. Da begynner jeg altså, nå må jeg legge det rett igjen. Sånn. Da begynner jeg altså med å kaste over kortendene, sy sammen skuldersømmene, kløyvpresse og kaste over rundt hele. Nå er belegget mitt ferdig sydd. Jeg har altså kastet over alle kantene, jeg har sydd sammen med rett søm, kløyvpresse, og så kastet over hele veien rundt. Og her er jo blusen jeg skal sy det fast i. Nå skal vi se. Jeg tror jeg skal prøve å legge den sånn. Kanskje dere ser det litt mer da. For det som er her, det er at belegget skal jeg sy fast i kanten her. Sånn at når vi vrenger det rundt, nå skal vi se, dette blir jo at når vi vrenger det rundt, så tar den neste brettekanten med seg belegget inn hit. Og det har jeg regnet på, så vi tok høyde for det i mønsteret, ved at belegget her fikk en ekstra centimeter sømmånd, og belegget her, ja. Og belegget på, og selve belegget her, det stoppet vi altså kant i kant her, men la til en ekstra centimeter sømmånd der også. Så det jeg skal gjøre nå, det er at før jeg syr belegget fast i halskanten, så skal jeg sy belegget fast i den kanten. Og det var derfor jeg merket den centimeteren her. Jeg skal altså legge belegget slik. Hvor er de knappenålene når jeg trenger de? Jeg skal jo altså legge belegget da slik, kant i kant med den, og sy 1 centimeter inne. Og så langt så er ikke dette noe hokus pokus, så det kommer på en måte i neste trinn. Nå passer det på at du legger belegget på en måte rett mot rett hele veien, så det ikke vrir seg, og så fester vi det her også. Og her skal vi da sy på den 1 centimeter som vi tegnet inn, og det er kjempeviktig. Hvis du har et annet sømmånd enn 1 centimeter, så er det da det du skal bruke, ditt sømmånd. Sånn. Så nå, før jeg gjør noe annet nå, så syr jeg de 2 sømmene, så kommer jeg rett tilbake. Nå har jeg sydd disse 2 sømmene. Nå skal vi begynne å nåle, for det som kommer til å skje her nå, det er at dette belegget er 1 centimeter for kort, og skal legges inntil her. Så det første jeg har lyst til å gjøre, som jeg kanskje skulle gjort allerede i sted, det var å markere midt foran her. Sånn, for midt foran
skal jo da nåles fast der hvor vi har motfolden vår. Og så må skuldersøm i skuldersøm. Og hvis du har gjort som meg og overlokket begge lagene sammen, så legger du skuldersømmen bakover mot ryggen. Hvis du har kløyvpresset, så er egentlig det en pen måte å gjøre det på. Du nåler altså fast hele veien, og det du gjør når du da kommer bak til nakken, det er at du bare fortsetter i samme duren. Legger det så jeg får jobbet ordentlig, og dere får sett. Jeg legger altså kant i kant. Fester nål. Kant i kant og fester nål. Jeg kommer helt bak her da, så skal ikke dette gå opp. For det at vi har lagt inn 1 centimeter ekstra her. Så det du ser da, det er at denne bretten som vi har laget, og sømmen som vi sydde, de kommer da inn på blusen, cirka 2 centimeter faktisk, tror jeg. Og så er det selve blusestoffet som går rundt akkurat i hjørnet der. Det bare fortsetter med nåler. Sånn. Sånn. Nå skal jeg sy, altså, rundt hele halsåpningen. Sånn, nå har jeg sydd på langs hele kanten. Og det som er, ja, nå har du flere alternativer hvis du syr på et belegg, for det at du kan brette det tilbake og sy en stikning rundt hele. Men fordi denne har den detaljen oppi halsen, så tror jeg ikke det blir så pent. Så jeg skal brette tilbake bare belegget og sy det som kalles en understikning. Jeg syr altså gjennom sømmene og belegget. Men da vil jeg først klippe hakk i sømmene mitt, for ellers så blir det for lite. Og da er det jo viktig å ikke klippe gjennom selve sømmen. Akkurat her ute i hjørnet klipper jeg på skrå, for å ikke få for mye i hjørnet. Og så klipper jeg hakk. Jeg kan egentlig bare klippe hakk, jeg trenger ikke klippe veer. Nå gjør det ingenting om du klipper gjennom den støttestikningen som du kanskje allerede har i halskanten, for den har gjort jobben sin nå. Bort her, og da klipper jeg på skrå igjen. Sånn. Og da må du gjerne ta et strykejern nå, og så stryke belegget ned, sånn at det ligger fint i forhold til blusen på oversiden. Og når du har gjort det, så, ja, nå får vi jo ikke understikning hele veien, for denne skal vi jo vrenge rundt. Men du kan begynne, ja, faktisk på denne så kunne vi egentlig begynt på midten, og så sy den ene veien så langt vi kom, og midten og sy den andre veien så langt vi kom. Så jeg tror jeg gjør det. Jeg tenkte jeg skulle vise når jeg syr denne her understikningen, for jeg ser at den kan være en liten utfordring. Jeg snakket jo om å begynne på midten og så sy ut til hver side, men jeg tror at det ikke blir så fint i midten foran. Så jeg legger rett og slett blusen nå foran meg. Og så prøver jeg å dra liksom ut hjørnet så godt jeg kan borti her, men jeg trenger ikke begynne helt borte. Så jeg må bare få det under syfoten, og så sette foten ned på sånn. Så det jeg gjør nå da, det er at jeg har belegget ned og sømmene opp. Jeg vet ikke om det er det man skal, men da føler jeg at jeg har god kontroll. Og så drar jeg nå i fingrene med belegget litt mot høyre, og blusen litt mot venstre, sånn at sømmene ligger flatt opp på belegget. Og så fester jeg. Og så tar vi det egentlig bare veldig rolig og forsiktig nå. Jeg gjør det samme. Nå skal vi jo komme forbi disse hakkene nå. Jeg tar det veldig rolig. Snart er det jo sving til skuldersømmen også, så da må vi ta det ekstra forsiktig.
Vi bare jobber rundt. Og nå det ny skulder, så da må vi passe på at det ligger flatt når vi går rundt her. Se. Nå begynner vi å nærme oss det andre, altså midt bak igjen, så jeg får prøve å løfte og brette litt, og se hvor langt inn jeg kommer. Så jeg skal stoppe der. Sånn. Det er altså sømmene sydd fast i belegget. Da er det på tide å stryke litt grann. Så jeg tar og presser ut hjørnene mine her med noe butt, men litt spist, sånn. Og på andre siden, sånn. Noe sånt. Jeg skal stryke bedre etterpå, men dere gjør noe sånt. Og da, nå skal vi se, når vi da får lagt den fra oss, så blir jo den veldig pen. I tillegg nå så skal vi ta for hånd og sy et par sting, sånn at belegget henger fast i skuldersømmen. Det gjør det på begge sider. Og da er faktisk belegget i halsen ferdig. Har du vært med meg gjennom hele filmen nå? Da synes jeg at du skal abonnere på kanalen min, og klikke på den lille bjellen som gjør at du får oppdateringer når jeg legger ut nye filmer. Takk for at du så på, så ses vi igjen.